Ok. God. Jeg fortsatt på god formiddag, vi ikke det? Jo, sier det formiddag. God formiddag, og velkommen til dette seminaret som vi har gitt titlen «Folk flest radikaliseres ikke». Det et, der skal jeg og en kollega, jeg skal presentere panelet om et bittelitt øyeblikk, presentere noen funn fra et stort prosjekt som vi fortsatt jobber med, men hvor vi har funn nå. Det et prosjekt som heter PREVEX, Preventing Violent Extremism, Strengthening Local Community Resilience. Dette prosjektet finansiert av EU over det såkalte Horisont 2020-programmet til EU, og bare benytte anledning til å takke EU for tilliten og støtten vi har fått. Det et svært prosjekt med 13 ulike partnerorganisasjoner. Det NUPI i Norge som leder dette her. Det prosjektet ledes av meg. Jeg heter Morten Bøås og seniorforsker på NUPI. Og med meg så har jeg min gode kollega Kari Ostland, som står bortest her, som også seniorforsker ved NUPI. Vi skal da snakke litt om dette prosjektet. Og så har vi vært så heldige å få to meget kompetente herrer til å komme med sine synspunkter basert på sin forskning. Det Sveinung Sandberg, som står mellom meg og David og Kari der. Han sosiolog og professor i kriminologi i Universitetet i Oslo, har blant annet ledet et prosjekt som heter Radikalisering og motstand, som har gått over de siste 5 årene, hvor de har skrevet om gatekultur og jihadisme, radikalisering på nett, forebygging av ekstremisme, motstand mot ekstremisme og reaksjoner på rasisme og muslimhat. Har kommet et drøss med akademiske publikasjoner ut av det prosjektet, over 40, så vidt jeg har skjønt. Og der også en viktig bok på norsk som heter Unge muslimske stemmer, hvor de beskriver unge norske muslimers religiøsitet, og spesielt hvorfor de igjen ikke radikaliseres. Og Sveinung jobber også nå med et nytt prosjekt kalt Krimla, hvor han blant annet involvert med å intervjue innsatte i fengsel i 6 forskjellige latinamerikanske land. Det vel litt pågående største prosjekt, tror jeg, Sveinung. Og så har vi også med oss David Hansen. Han akkurat begynt som nestleder på internasjonale studier og tolkeutdanning ved Oslo MET. Men han har også beholdt en tilknytning ved Kriminalomsorgens høyskole og utdanningssenter, altså såkalt KRUS, hvor David i flere år har jobbet som førsteamanuensis, og han fortsatt en førsteamanuensis 2 der. David har også jobbet med denne tematikken i flere tiår, og har blant annet forskningserfaring fra tematikken, både fra Pakistan og med arbeid i norske fengsler. Så da panelet presentert. Og det jeg skal gjøre nå å si litt grann kort om dette prosjektet, PREVEX. Det har i flere tiår, og spesielt så klart etter 11. september, så har det vært et stort både offentlig fokus og forskningsfokus på radikale ideer, og spesielt på radikalt altså muslimsk tankegods, voldelig salafisme. Og det klart, altså det var nødt til å komme, gitt 11. september, gitt Al-Qaida, Bin Laden og så videre. Og det var også et fornuftig å sette fokus på dette, altså hva fører til dette her. Samtidig så har dette skapt noe av en blindside. Og den viktigste blindsiden det at vi har laget oss et begrep som vi kaller for radikaliseringsfremmende miljøer. Og det steder hvor folk lever, hvor alle disse tingene til stede som vi fra litteraturen vet kan fremme at folk blir mottakelig for voldelige radikale ideer. Det fattigdom, marginalisering, utenforskap, mangel på jobber, mangel på muligheter, altså alle disse tingene. Og de finner vi jo mange steder. Vi finner folk som kan leve under sånne forhold i subsegmenter av Norge. Vi finner i europeiske storbyer. Men vi finner også i veldig stor grad i de landene hvor vi jobber. Vi har jobbet med denne problematikken på Balkan, Vestbalkan, Bosnia, Serbia, Kosovo og Albania. Vi jobber i Midtøsten, land som Irak og Egypt, Libanon, Syria.
Vi jobber i Nordafrika med dette her, i Marokko, Tunisia, Algeri, litt i Libya. Og i Sahel med land som Mali og Niger. Altså steder hvor du helt klart finner et radikaliseringsfremmede miljø. Jeg har litt problemer med det, hvor på norsk selv. Det for at vi veldig ofte snakker om dette på engelsk, og det veldig godt å kunne snakke om dette på norsk, og vi har gjort det veldig lite. Det blir veldig ofte at vi snakker om dette på engelsk andre steder rundt omkring i verden. Og da kaller vi det for enabling environments, som kanskje i hvert fall litt lettere for meg å si enn radikaliseringsfremmede miljøer. Men uansett, poenget at selv der hvor du finner dette veldig utbredt, hvor alle disse faktorene til stede, og hvor folk av veldig gode grunner, være seg unge, eldre, menn, kvinner, har 100, om ikke 1000 gode grunner til å være sinte. Veldig mange gode grunner til å være sinte. Så det bare en liten minoritet som aktivt omfavner den type radikale, voldelige ideer. De aller fleste prøver å holde seg unna det, og mange yter på ulike måter motstand mot dette her. Det var ikke sånn i de områdene som IS tok over i Irak og Syria, at alle bare kastet seg om halsen rundt dette her. Men folk måtte prøve å finne en måte å leve med det, og finne en måte å være og få hverdagen sin til å gå opp, men det betød ikke at de slutta seg til disse ideene hele hjertet. Og det samme ser vi så mange andre steder, og det betydelig lokal motstandskraft mot dette her. Men den ofte oversett, og den forstås ikke riktig. Og ofte så kommer vi, altså da tenker jeg det internasjonale samfunnet, og spesielt altså, hva skal man si, vestlig dominerte delen av det internasjonale samfunnet, rullende inn med ulike typer av det vi kaller for preventive programmer, spesielt det som på fagterminologien kalles for PCVE-programmer, som ofte har en tendens til å bare rulle av gårde ut fra tankegods som vi har med oss fra ulike læresteder og andre steder her i Vesten, og som ikke plukker opp mye av den lokale motstandsdyktigheten og motstandskraften som finnes. Og det det vi har prøvd å se på her, men vi ser jo samtidig på hva som driver radikalisering. Men det ofte lettere å peke på hva i noen av disse områdene på hvorfor folk blir radikalisert, for de har 1000 gode grunner til å være forbanna. Det ofte vanskelig å forklare. Altså, hvorfor det ikke flere som når det så mange gode grunner til å være sint, som ikke slutter seg til den type grupper, nødvendigvis ikke for at de... Og de trenger ikke engang liksom like det de gjør, men det blir jo en vei å vise motstand på, hvor annen motstand ikke mulig. Men brorparten gjør ikke det. Og det også et viktig poeng for oss å få frem at de steder hvor radikaliseringen ofte blir mest utbredt, så det også viktig å se på hvordan dette blitt forsøkt bekjempet fra myndighetenes side. For ofte det veldig kontraproduktivt. Sånn at staten og statens forsøk på å forhindre dette fører ofte til det motsatte. Altså, vi har en rekke eksempler på det, hvor stater, som også ofte mottar betydelig internasjonal støtte, inkludert støtte fra Norge, setter i gang mottiltak som så stereotypiserende, og som så brede og dermed så lite treffsikre. For eksempel et land som jeg jobber mye i, Mali, altså hvor man på mange måter ser på alle unge potensielle fulaner. Fulaner et kvegfolk som nomadiske. Og en tendens til at man ser alle unge fulanimenn som enten potensielle jihadister eller allerede eksisterende voldelige jihadister. Og det klart at hvis du treffer en gruppe så bredt med den type tiltak, ja, det eneste du oppnår jo det motsatte. Du skaper mer sinne, men også at, ja, hvis det sånn, jeg har jo ikke noe annet sted å velge meg. Jeg har ikke noe annet sted å gå, da kan jeg liksom godt gå dit. Jeg blir jo hunsa og plaga av disse soldatene fra denne staten uansett. Men til tross for alt dette, så det betydelig lokal motstandskraft mot denne typen ideer. Og jeg skal bare komme noen få eksempler fra den delen av dette store Prevex-universet som jeg kjenner best, og det Nord-Afrika Sahel. Altså, vi jobber aktivt på Balkan, vi jobber aktivt i Midtøsten, men det nå der jeg har
mesteparten av min forskningserfaring fra også i dette prosjektet, selv om jeg også har vært involvert i arbeid både på Balkan og i Midtøsten. Og så før jeg glemmer det, må jeg si det at alt det arbeidet som Prevex gjør, det gjør vi sammen med partnere i disse landene. Og jeg snakker ikke om våre partnere som lokale partnere. For de er ikke lokale partnere, de er partnere og fullverdige partnere med oss i dette prosjektet. Vi har laget prosjektet sammen. Vi utfører prosjektet sammen, og vi publiserer resultatene sammen. Og ikke bare arbeidspapirer og policy brief, vi publiserer, og vi har utstrakt kopublisering på tvers av dette nord-sør-skillet, også når det gjelder de akademiske arbeidene. Og det er viktig for oss, og det har vært viktig for den måten vi har bygd opp både dette prosjektet og andre prosjekter som vi samarbeider med partnere i Irak, i Libanon, i Egypt, i Marokko, Mali og Niger og så videre. Men hva er da altså denne betydelige lokale motstandskraften som jeg snakker om? Ulike typer av moderat religiøst syn som fortsatt er toneangivende, spiller en stor rolle. Enten i form av en kongemakt, for eksempel Marokko, som fortsatt har ganske sterk legitimitet. Altså, hvis du snakker med vanlige marokkanere i Marokko, så kan de ha sterke synspunkter på hva denne staten gjør og sånt nå. Men samtidig så har kongen har fortsatt betydelig tillit, både som en religiøs leder, men også som en, hva skal man si, en tradisjonell leder. Eller i Mali, hvor du har et religiøst styringsråd som fortsatt samler både mer sufi-orienterte ledere og mer nasjonalt orienterte wahhabi-inspirerte ledere. Det spiller en rolle. Det her spiller en rolle. Men altså, det er ikke nok å ha at det er en tradisjon for en mer moderat religiøst syn. Det er ikke nok at du har tradisjonelle ledere. Eller religiøse ledere, disse lederne må også fremstå som brukbare og troverdige og relativt ukorrupte. Hvis det er sammenfall i disse faktorene, så skaper det et lim som etablerer et ganske betydelig forsvarsverk mot den type radikale ideer. Men det limet funker ikke hvis disse enten nasjonale eller lokale lederne oppfattes som ubrukelige, ikke troverdige og korrupte. Og med brukbare mener jeg det at de oppfattes som brukbare om de er religiøse eller tradisjonelle, at det de gjør betyr noe for vanlige folk. Enten fordi de er religiøse ledere som gir gode råd om hvordan man skal leve sammen, er i stand til å megle mellom folk, løse opp i noen lokale konflikter, eller at det er noen andre parametre som betyr noe for folk som disse klarer å levere på. Og andre typer lokale kulturelle eliter kan spille en rolle. Maraboer i deler av Sahel, for eksempel, andre, den type ting. Og vi finner andre eksempler på det, andre steder på tvers av dette Prevex-universet. For det, dette er nok det som vi mener bestemmer hvilken type kraft også andre lokale resiliensagenter, altså de som kan stå for en motstandskraft, det være seg handelskvinner, det kan være ulike ungdomsgrupperinger, altså det kan være mye forskjellig, men de får mindre kraft hvis de ikke har dette limet og denne å trekke på, som skapes av for eksempel da en lang tradisjon av et relativt moderat religiøst syn, som samvarierer med at de lederne som står for dette her, fortsatt oppfattes som det jeg sa, brukbare, troverdige og ikke korrupte. Det skaper også et større rom å handle i for andre typer resiliensagenter, som kan være egentlig alt mulig rart, og det er veldig stor variasjon hva disse er. I noen landsby kan det være en kvinnegruppering, i en annen landsby kan det være en ungdomsgruppering, det kan være lokale politiske ledere, det er veldig mye dette kan være. Det de ofte har til felles er at de veldig ofte forblir usynlige,
for de som kommer inn eksternt og jobber med ulik type PCVE-problematikk som eksternt finansiert. Og det betyr også at vi mener at ikke alt, men en god del av det som gjøres fra den internasjonale siden, fra ekstern side. EU tungt inn og finansierer den type programmer. USA driver mye med dette her. En rekke europeiske land tungt inn i dette her. Det gjør kanskje ikke ting verre, alt dette her vi holder på med. Men det ikke sikkert at det treffer ikke spesielt godt. Og noen ganger så klarer vi også å gjøre vondt til verre. Så det noen store utfordringer her med å se dette her. Vi må bli flinkere til å se det. Og måten å bli flinkere til å se det, tror jeg også at vi må bli flinkere til rett og slett å snakke om og trekke fram det faktum at selv i de områdene hvor som herja av krig og konflikt, som hvor folk fattigdom, utenforskap, 10.000 gode grunner til å være forbanna, så radikaliseres folk flest ikke. Da skal jeg sende den ballen over til Kari, som skal si litt om hvordan dette ser ut med et blikk på Balkan. Takk, Morten. Hyggelig å være her. Selv om Balkan som region ganske annerledes enn Sahel og Midtøsten, som Morten snakket litt om, så særlig fordi forekomsten av voldelig ekstremisme ikke har fått utslag innenfor landets territorium etter krigene på 1990-tallet, så har vi sett et betydelig antall fremmedkrigere som har reist fra enkelt av disse landene. Og vi finner i aller høyeste grad tilstedeværelsen av disse radikaliseringsfremmende mekanismene eller faktorene som Morten snakket om. Og som forskere så er vi jo alltid litt sånn redde for å snakke om det generelle, fordi at vi har sett på noe veldig spesifikt. Men jeg skal likevel også prøve å løfte blikket her og trekke frem noen overordnede mekanismer og faktorer som man kan si at virker radikaliseringsfremmende på Balkan, og jeg skal bruke særlig eksempler fra Bosnia. For det første så mange av samfunnene og mange av landene på Balkan, og i Bosnia spesielt, der ser du at det sammenfallende skillelinjer mellom etnisitet og religion. Altså hvis du bosniak, så du mest sannsynlig sekulær eller religiøs muslim. Hvis du bosnisk kroat, så du mest sannsynlig katolsk. Og hvis du bosnisk serber, så du mest sannsynlig ortodox. Sånn at det sammenfallende skillelinjer. Og så det en fryst konflikt i Bosnia med Dayton-avtalen, som jo var en fredsslutning, men som også på en måte sementerte, fryste de etniske skillelinjene i forhold til hvordan konstitusjonen ble satt opp. Altså for å være representert i fellesorganene, så må du tilhøre en av disse tre ledende etniske gruppene. Så har du politikere som i stor grad fremmer en hatretorikk, en retorikk som veldig preget av krigene på 1990-tallet, med et negativt narrativ, en negativ fortelling om de andre. Det områder, kommuner med veldig høy arbeidsledighet, knapphet på ressurser og goder. Det lav grad av det man gjerne kaller for vertikal og horisontal legitimitet. Altså det handler egentlig bare om denne tilliten, da, at den vertikale tilliten lav opp mot politikerne. Man anser politikerne som å være korrupte. Men så det ganske lav grad av tillit mellom enkelt av disse etniske gruppene, fordi man kanskje bor i landsbyer som har blitt etnisk renset etter krigen. Det har ikke vært noe oppgjør. Man føler at dette fryst. Og vi ser også, og det interessant, men det ser ut til å være en liksom økende grad av mistillit også mellom generasjoner. Altså de som da levde under krigen og opplevde de, og de som har vokst opp etter krigens dager. Som da, noen blir kanskje radikalisert av å høre et snevert narrativ om krigen, mens for andre vil det virke avskrekkende. Og dette et eksempel på hvordan mange av disse mekanismene som vi peker på som virker radikaliseringsfremmende,
også kan være de samme mekanismene som hindrer radikalisering, på en måte med motsatt fortegn. Og det det viktig å være klar over. Og et annet moment som jeg vil trekke fram, det jo dette med relativ deprivasjon. Altså at det gror fram en veldig sterk frustrasjon hvis man opplever at det går dårligere med en selv enn de man vil naturlig sammenligne seg med. Det ser også ut til å være en noen viktig mekanisme. Og det siste momentet jeg vil nevne her nå, det er dette med at dette at man ikke har mulighet for sosial mobilitet fremstår også som en viktig mekanisme som bidrar til å fremme radikalisering. Man kan jo snakke om mobilitet i forhold til geografi og en sosial mobilitet. Altså, har du mulighet til å få et bedre liv enn dine foreldre, er jo en slags sånn sosial mobilitet. Geografisk mobilitet, det har du på Balkan. Du har det jo ikke i noen særlig grad i seg selv. Vi kan komme inn på det, men det kan også kanskje bidra til å forklare noen av disse forskjellene. Fordi på mange måter så kan man jo kanskje se på Balkan som en slags sånn tilfelle av non-occurrence, selv om man har på en måte eksportert fremmedkrigere. Men det som er krevende på Balkan, og veldig mange andre steder i vårt liksom, faglige univers, men generelt, da, det er jo det at for å definere hva som er radikalt og ekstremt, så må man også ha en ganske god forståelse av hva som er moderat. Sant? Fordi at ellers så blir dette på en måte litt sausa sammen. Da. Og det vi ser i Bosnia i dag, er at mange av politikerne, altså disse politikerne som da tilhører etnisk orienterte parti, de fremmer veldig negative fortellinger om de andre, sånn som jeg nevnte i sted. Og der er denne kampen om historien, forståelsen av krigen, og egentlig ikke bare krigene på 90-tallet, men også fra 2. verdenskrig, står ganske sterkt. Man forteller og gjenforteller disse historiene. Og dette finner du blant veldig mange av de etnisk funderte politikerne på alle sider. Men etter 11. september så var det særlig disse salaf, altså de ekstreme salafi-orienterte politikerne, wahabi-orienterte politikerne, som fikk veldig mye oppmerksomhet fra folk utenfra. Mens radikale politikere og personer knyttet til den ortodokse kristendommen, og også katolisismen, i stor grad har blitt oversett. Men i dag så utgjør dette en ganske sånn farlig cocktail, fordi det bidrar til det man kan kalle en slags sånn gjensidig radikalisering. Et litt sånn skremmende bilde. Og noen steder så er ikke det bare retorikk, fordi at man opprettholder for eksempel systemet med, jeg vet ikke om dere har hørt om det som heter to skoler under ett tak. Vi kan komme kanskje nærmere inn på det, men veldig kort fortalt så handler det om at, eller man prøvde å få flyktninger og internt fordrevne til å komme tilbake. Og det var jo så problematisk dette med hva som hadde skjedd og forsoning og alt det der. Men problemet er at disse skolene har blitt stående. Det er over 50 sånne skoler i Bosnia i dag. Resultatet av det er at man fortsetter å utdanne delte generasjoner. Det tenker jeg er ganske sånn, urovekkende. Men det gode nyheten i dette dystre bildet som jeg nå har tegnet, og jeg skal skynde meg å bli ferdig, men det er jo det at, og dere kanskje gjetter riktig, men folk flest er ikke radikalisert. Det er vårt liksom, klare hovedinntrykk. Man ser gjennom denne manipulasjonen og retorikken fra disse etnisk orienterte politikerne. Folk flest gjennomskuer at denne retorikken handler om å på en måte flytte fokus fra egen manglende evne til å gjennomføre den politikken de bør gjennomføre. Sant? Fokusere på noe annet. Men det er klart at det er ikke alle som er immune mot retorikken, og den rammer de mest sårbare. De som er sosialt, økonomisk marginalisert, og så videre. Nå har jeg brukt lang tid på å si noe om hva som, altså dette radikaliseringsfremmede miljøet på Balkan og i Bosnia. Når det gjelder dette med motstandskraft, så ser vi noen av de samme elementene som Morten trakk fram når det gjelder Sahel. Nemlig, jeg vil trekke fram bare noen få av disse når det gjelder Balkan. Og det ene er betydningen av moderate, religiøse ledere. Det kan også være andre sekulære ledere, som innehar en høy grad av legitimitet, som ikke anses å være en del av det korrupte systemet, og som gjerne
fremstille en mer sånn samlende historiefortelling, og som i hovedsak mer fremad skuende. Ikke så opphengt i å fortelle disse litt snevre, og sett fra en side, historiske fortellingene. Og videre så det altså en ganske lang tradisjon for sekulær islam i Bosnia, som fortsatt står veldig sterkt. Så ser vi også det at den sosioøkonomiske situasjonen i den enkelte landsby betyr mye i forhold til. For eksempel graden av sosialt samhold i et samfunn. Altså hvor sammenvevd det økonomisk, politisk, kulturelt. Det ser vi også som en viktig sånn, faktor for å fremme motstandsdyktighet. Så det dette med hvordan staten responderer til radikalisering, det spiller en rolle. Og til slutt vil jeg nevne dette med muligheten for mobilitet. På Balkan har man jo hatt muligheten til å reise, sant? Og eksempelvis da, dette jo litt sånn både og, men sånn som disse delte skolene, sant? For eksempel i Mostar, der det en sånn delt skole. Halvparten av elevene går da på den bosniakiske, muslimske delen, og halvparten på den kroatiske. Barna på den kroatiske delen av skolen, de følger kroatisk pensum. Altså de lærer om geografi, historien til Kroatia. De får også dobbelt statsborgerskap. Og dette også en utfordring, da, sant? Fordi at mange av de unge som ikke orker å se noen mulighet for sosial mobilitet internt, de reiser jo til Kroatia. Jeg skal stoppe der. Beklager at jeg brukte litt. Det går fint, Kari. Nå tenkte jeg, jeg veldig lysten på å høre hvordan dette, det vi snakker om her, ser ut fra der hvor dere kommer fra, og det forskningen av deres til Sveinung og David. Så Sveinung kanskje først, hvis du vil starte. Ja, takk for hvordan er dette her? Ringer det noen bjeller, eller tenker du at det var flott hull disse her har holdt på med? Det ringer veldig mye bjeller, og jeg synes det var morsom invitasjon, for jeg var ikke klar over prosjektet. Og det liksom, mange av formuleringene er veldig like, og liksom hele problemstillingen er veldig lik som den som vi hadde. Da. At på en måte, hvis du ser på denne her radikaliseringspyramiden, eller hva man kaller det, så er det fort gjort å glemme alle som da ikke er på toppen, men som er rundt. Men vår kontekst er jo Norge, da. Ja. Og det er vi veldig nysgjerrige på, ikke sant? Altså, hvordan står disse funnene så her? Har det vi holder på med, har det også noen relevans for hvordan vi bør tenke og prate og jobbe om rundt disse tingene i Norge? Jeg tror det, at det er mye som kan tas med her, og statens rolle blir jo litt annerledes, og en del religiøse autoriteters rolle blir jo annerledes. Så vårt perspektiv er kanskje også litt annerledes, men det på en måte litt mindre sånn, hvilke systemer, hvilke autoriteter, hvordan jobber staten, hvordan jobber institusjonene, så har vårt perspektiv vært mer sånn nedenifra. Da. Altså hvis du på en måte tar utgangspunkt i beskrivelser av radikaliseringsprosesser fra folk som blir radikalisert selv, eller folk rundt i foreldre, søsken, venner, alt mulig sånn, hva er det de på en måte beskriver da som de viktigste faktorene som stopper det da? Og i tillegg så har vi prøvd å ha et spesielt fokus på det som kanskje er det mest radikaliseringsfremmende miljøet i Norge, da, i motsetning til en del andre land, som er kriminelle miljø, altså gatekulturen. Vi vet at 2/3 av de norske fremmedkrigene hadde jo voldsdommer eller narkodommer bak seg, og veldig få hadde vært noe særlig mer enn sporadiske besøk i moskeen. Og da er det klart at da blir det andre typer religiøse autoriteter og fortellinger som blir viktig også for å hindre radikaliseringen. For de har ikke nødvendigvis den der store institusjonelle tilknytningen til et religiøst miljø. Så da er det mer disse her religiøse fortellingene som lever blant vanlige folk, blant vennene, hva en eller annen onkel sier. Det kan ofte være ganske enkle, lite sånn systematisk teologi og ganske sånne enkle fortellinger da, som både driver dem mot radikalisering og som holder dem igjen i forhold til å bli radikalisert selv da. Så det er litt av det vi har prøvd å beskrive i den boken her, som ble nevnt i sted, som kanskje er den mest tilgjengelige norske publikasjonen vi har på prosjektet, hvor vi har intervjuet unge muslimer og prøvd å få dem fram deres liksom, forståelse av egen religion og også syn på ekstremisme. Og da handler det en del om hvorfor de ikke radikaliseres, kjenner igjen en del av mekanismene som beskrives, altså hvilke autoriteter de knytter seg til, at de i en trygg velferdsstat, at de har noen familiestrukturer rundt seg på en måte som også holder de inne.
Og så prøver vi også å beskrive hvordan de aktivt gjør motstand. Altså hvordan disse vanlige muslimene på en måte har jobbet for å forhindre radikalisering i sine miljøer. For det var såpass stort i Norge på et tidspunkt at hvis du var ung muslim i Oslo for eksempel, og spesielt hvis du var litt sånn i retning av gatekulturen og kriminelle miljøer, så kjente du som regel noen som var på en eller annen måte på vei et eller annet sted. Så vi skiller litt mellom en del fortellinger som gikk rundt i de miljøene, altså alternative fortellinger om jihad, for eksempel. Jihad som en sånn egen personlig kamp var veldig viktig i de ungdomsmiljøene der, som en slags motfortelling til denne her voldelige fortolkningen av jihad. Shahid, altså martyrdom, en alternativ fortolkning der, som var at de ekte martyrene, det var de som døde i terroraksjonene, og ikke de som sprengte seg selv med en bombe, på en måte. Igjen en veldig sånn enkel fortelling som også var veldig effektiv i den sammenhengen. Og kuffar, altså hvem er de vrangtro? De vrangtro, det er ISIS. IS er de vrangtro på en måte. Da. Det er ikke de slåss med. Så vi klarte å identifisere noen veldig tunge som vi kjente igjen og så igjen på kryss og tvers av disse forskjellige miljøene som vi tror ble en veldig sånn kraftig narrativ motstandskraft i Norge fra muslimske miljøer. Da. Og praksisen gjorde det var at de pratet med folk, de spilte på følelser, de spilte på eksisterende nettverk, de appellerte til liksom, nå må du tenke på familien din, nå må du tenke på det og det og det. Så jeg tenker at sånn, av og til sa de liksom, ja, så snakket de med en imam, og så sa han, nei, du bør ikke reise til Syria, liksom. Men oftere så snakket de med en tante eller en onkel eller en eller annen venn som bare nektet å gi slipp da, når de var på vei utover. Så vi tenker at det på en måte var det mest effektive. Og i noen ekstreme tilfeller så anmeldte de også, så ga de også beskjed til politiet da, om at nå er det et eller annet på gang et eller annet sted her. Og det tenker jeg en sånn veldig sårbar mekanisme, for det krever liksom at disse miljøene har tillit til politiet. Og derfor er det viktig at vi på en måte prater om den jobben de gjør, da, og ikke mistenkelig gjør det. Så jeg hadde noen utspill nå i sommer i forhold til det større sin oppfordring til moderate muslimer om å ta avstand, som liksom implicit sier at dette er noe de ikke har gjort før. Da. Hvor jeg mener at vi har dokumentert, og egentlig burde vi skjønne det bare fra liksom kommelsen, at dette her har de bare gjort mer enn noen andre. Da. Og det bryter ned den tilliten, og det gjør at de kanskje vegrer seg for å gi beskjed da, i kritiske situasjoner. Så denne hverdagsmotstanden, tenker vi kanskje, er det mest effektive. Altså mer effektive enn religiøse autoriteter, mer effektive enn myndighetene sine handlingsplaner mot ekstremisme, eller kommunens strategi, eller sånne ting. Så tenker vi den der som vokser nedenifra, som jobber med etablerte nettverk som allerede er der, som gjør at folk blir mer eller mindre tvunget til å høre på det på en annen måte enn du hører på en litt mer sånn tilfeldig autoritetsperson. Ja, og så tenker jeg, hvis man liksom skal oppsummere, det er jo også enig på en måte, altså alt at marginalisering og undertrykking er på en måte noe av det viktigste. Vi ser det hver gang at det er en slags sånn oppfattet, man ser på seg selv som utenfor, og man har blitt skvist utenfor, og man er liksom marginalisert, men det er likevel ikke hele forklaringen, for det vil alltid være hundre tusenvis av folk som er i akkurat samme situasjon som ikke har blitt det. Som ikke er blitt radikalisert eller. Så det må kombineres med ideologi, det må kombineres med ideologi, tror jeg, og fortolkning av religiøsitet som er på et mye mer sånn hverdagsreligionsnivå enn på sånn systematisk teologi. Og mer sånne imagine communities, som ofte er sånn begrep man bruker på en måte. Hvem som tenker at man hører sammen med hvem da. Da må man liksom ta det ned på det nivået hvor folk flest lever da. Så må man lete etter nettverk, skal jeg kjempe mye bra. Altså, hvis ikke du har et velfungerende nettverk, så er det veldig sjeldent at folk radikaliseres. Vi må begynne å se mer på sånne copycat-mekanismer som vi kjenner godt fra kriminologien. Jeg tror at en del sånn nyere terrorisme kan forklares vel så mye med at du liksom leser om noe i avisen, og så prøver du å gjøre noe lignende, og så blir det en hype. Skoleskytinger er liksom det klassiske eksempelet fra kriminologien. Jeg synes denne grensen mellom terror og skoleskytinger blir mer og mer på en måte utvisket. Da. Du ser det i profilen til gjerningspersoner og alt mulig sånt. Så vi må prøve å lære av hverandre på kryss og tvers der. Da. Kriminell voldskompetanse. Altså folk som allerede er tiltrukket av vold vil liksom dras mot det og prøve å finne en slags legitimitet i nye miljøer og sånn. Så det må vi være på bevisst på. Og så tror jeg også psykiatri
og spesielt i vestlig sammenheng, der Vesteuropa, så tror jeg psykiatri tydelig har blitt en viktigere og viktigere forklaring. Og der har vi laget en sånn fortelling at enten er det psykiatri, eller så er det ideologi på en måte. Da. Disse her henger jo sammen. Sant? Altså, det er klart at hvis du har spesielle psykologiske problemer, så vil du dras mot spesielle typer ideologi som på en måte kan fremme de ideene du allerede har, da, som spiller og passer veldig godt inn i psykiatri. Så det er ikke noe sånn enten eller psykiatri og ideologi. Da. Så vi må se mer på det samspillet, tror jeg, og se mer på de som ikke radikaliserer, som er på en måte det fokuset for det seminaret her. Da. Og at for hver av disse tingene vi ramser opp som risikofaktorer, så er det en tilsvarende faktor som drar like tungt den andre veien. Da. Og den tror vi må snakke på, da. Snakke om. Fordi at hvis vi da snakker om det på den måten, som dere gjør nå for eksempel, så får man et helt annet fokus. Man tenker på det som ressurser, da, i stedet for problemer. Man tenker på lokalmiljøet som ressurser, familie som ressurser, vennenettverk som ressurser, da, i stedet for som radikaliseringsfremmende. Så til og med i disse her gatekulturmiljøene, vi har intervjuet mer enn 50 erfarne kriminelle muslimer i Oslo, og til og med her så finner vi overveiene som på en eller annen måte har vært borte i radikalisering, kjenner noen, har vært litt radikalisert selv. Liksom. Til og med der så finner vi overveiene dette her antiradikaliseringene. Noen av de samme fortellingene, noen av de samme at de har prøvd å holde igjen folk som har prøvd å reise, alt mulig sånn. Men vi snakker aldri om det på den måten. Da. Vi snakker aldri om disse vennene rundt familie som ressurser i stedet for problemer. Da. Ja, så jeg tror hvis vi begynner å snakke om det sånn, forske på det sånn, så kan vi liksom komme videre fra denne risikovurdering og brannslukking. Og så kan vi komme nærmere mot å bygge solide, grundige lokalsamfunn da, som enten vi vil eller ikke, kommer til å være de som gjør den viktigste jobben mot radikalisering. Da. Yes, det var det fra meg. Takk, Sveinung. Da går vi til David, og så skal vi ha litt sånn samtale her, men jeg vil også gjerne få bringe publikum inn i samtalen etter hvert, så dere kan jo bare begynne å forberede dere på eventuelle ting dere lurer på. Men, David? Takk, takk, og takk for invitasjonen, og takk for presentasjonen. Nå har jo folk begynt å regne. Når du snakker om 10 år med forskning på dette, så begynner folk å regne. Jeg hadde tenkt å si jeg var 27, så da forsvant den. Det er jo veldig interessant hvor like funn vi har fra forskjellige regioner i verden. Parallelt med deres prosjekt, Prevex, så er jeg også leder for et annet prosjekt som er ganske tilsvarende, som heter HOPE, Holistical Prevention of Radicalization Initiative, som også har hovedfokus på vestlige deler av Balkan, men som vi også da tar med oss læring om, for de andre partnerlandene, som også er Norge, i tillegg til et par land i Vesteuropa. Prøve å trekke mest mulig sammenligninger til Norge, men også med utgangspunkt i noe av det som skjer der ute, som ligger som et bakteppe, som ofte er en medvirkende årsak til at islamismebevegelser og radikale grupperinger på verdensbasis blir ytterligere radikalisert, eller har retorisk da legitimitet for å gjøre det de gjør. Og jeg vil si da, i forhold til det norske, på lik linje med Sveinung, så har jeg også hatt fokus på kriminelle, og da, etter at de har blitt enten satt i varetekt, eller dømt for kriminelle handlinger, hvor jeg også pratet med mesteparten av fremmedkrigerne, eller syriafarerne, som jeg kaller dem. Og over en ganske lang periode, nesten 5 år, som gjør at den informasjonen man ser og hører, rettsdokumenter, nyanseres, må nyanseres på en helt annen måte. Man blir kjent med helt annen tematikk. Og jeg kjenner veldig mye igjen i disse PST-rapportene, både på høyreekstreme og radikale islamister, eller ekstreme islamister som de bruker. Og et lite paradoks til å begynne med der, er at populasjonen er veldig like. Hvilket også betyr at dette er mennesker som har levd på utsiden før de havnet inn nå. Eller vi kan også si de aller fleste der var ekstreme før de ble ekstreme islamister, før de ble høyere ekstreme. Vi snakker om krenkelser, utenforskap, misbruk, rus, psykiatri, underdiagnostikk,
masse livsutfordringer som som faktisk og paradoksalt nok igjen når de kommer i kriminalomsorgens omsorg, vi også det, eller deler av det, fortsatt, gjør at man faktisk kan jobbe en del med det. Man kan jobbe med utenforskap, lage om dette til et innenforskap, blant annet. Jeg skal ikke komme på alle detaljene på hvordan man jobber med det, men det kan vi ta for eksempel senere. Et paradoks som jeg finner ganske fant veldig rart i begynnelsen når jeg pratet med disse, det at man tenker jo i utgangspunktet at ja, disse her jo religiøse. Det islam, som de sitter en sånn jihadist oppe i hodet der og styrer en sånn jihadmaskin. Det de aller færreste som har noe som helst form for kunnskap om teologi. De har bruddstykker av hva jihad kan være som de har lært av fetteren sin, og de har noen sånn jukse såkalt hadith-fortellinger om profetens liv eller sånt, som de blander sammen og kobler sammen med sitt dagligliv, som består i å røyke hasj, ta amfetamin, koka, være sammen med jentene, og så lever de selektive liv som muslimer. Lager egne koder, drar opp buksa litt for å være kule, og det deres greie. Glemmer å skippe av seg skoene når de skal be og sånn. Dette ting som ikke ses på som normal adferd blant majoriteten av muslimer. Men så det heller ikke noen stor tradisjon for muslimer i verden, for øvrig, å være ute og demonstrere mye. Og hva skjer i majoritet muslimske land når man ute og demonstrerer mye? Da havner man i trøbbel. Og dette til tross for at det generasjoner med muslimer i Norge, har kanskje ikke satt seg som en sånn, nå skal vi ut og demonstrere. Og så det også litt urettferdig å stille krav til alle muslimer å gå ut og si at vi tar avstand fra dette. Hvor mange av dere var ute og tok avstand etter 22. juli? Det noe på måten vi jobber med det på. Og igjen tilbake til denne uttalsen som Støre kom med, som var litt uheldig. Man kan heller tenke litt på, skal man kanskje utfordre dem på en annen måte? Sånn. Hvis du blir sint og polarisert, det ikke deg vi snakker om. Du ekstrem islamist som planlegger terrorhandlinger? Nei vel, greit, da det ikke deg. På lik linje som at vi ikke snakker til enhver kristen, som en kristenfundamentalistisk, kanskje høyere ekstrem, som skal gjennomføre terrorangrep. Så kan vi gå videre i det, men det ligger så mye der som man kan jobbe med, og som heldigvis i Norge man jobber en del med, men det betyr ikke at alt gjort. Igjen, menneskene hadde utfordringer før de kom inn. De har fortsatt en del utfordringer når de kommer ut, som vi har lært fra Storbritannia blant annet. Så det også triggere der som man ikke rekker å fange opp. Og så kommer det ut mennesker som har gått gjennom verdens beste avradikaliseringsprogrammer, blitt dratt inn og heftet opp som best practice, og så går det 2 uker, og så gjennomfører de et terrorangrep på en av broene i London. Sant? Det ikke alt man kjenner til. Hvis jeg trekker tråden over til dette moderate som blitt nevnt noen ganger, der svetter jeg litt i hendene, for jeg har skrevet en bok som heter Radical Rhetoric Moderate Behavior. Men jeg gikk inn i denne forskningen for over 20 år siden og tenkte at det finnes noe moderate, det finnes noe motstandsdyktighet, det finnes resiliens, og vi kan bruke noen av disse. Vi, Vesten. Amerikanerne prøvde det, Sør-Asia, Pakistan, India, Afghanistan. Ja, nå tar vi inn alle sufi-bevegelsene, ja, ja. Så jobber vi med dem. Ikke for å generalisere, men veldig mange av disse tiltakene, det gjorde jo faktisk at de ble mer ekstreme. Da fikk de midler til å slåss mot de mer ortodoxe, salafi-bevegelsene, wahhabi-bevegelsene, etc. Og så det også litt snartenkt for islamismebevegelsen sådan. Ikke den voldelige, men islamismebevegelsen sådan er også en naturlig evolusjonær kraft for å bekjempe de feudale kreftene som finnes i mange av disse samfunnene. Og vi snakker om forferdelige forhold som vi nesten ikke kan forestille oss, som vi har i Afghanistan, Pakistan, som vi har i deler av Nord-Afrika, som vi har i stammesamfunn fortsatt i deler av Midtøsten, som holder folk nede, som ikke gir de rettigheter, ikke tilgang på mat, ikke gir de tilgang på sykehustjenester, utdanning, etc. Holder de nede og binder de fast, fordi de har vært forvaltere av deres religion i generasjoner. Det noe som vi har litt vanskeligheter for å koble her, men for eksempel av det
arabiske ordet kudrat. Altså skjebne. De også, noen eier skjebne til familien din. Det ikke bare å bryte det. Men det brytes da, for eksempel, som man har sett spesielt i Pakistan siden 80-tallet, at man kan ikke utfordre disse, den gamle kapitalen, gamle politikerne, gamle religiøse, man kan ikke utfordre med nye penger. Men det som skjedde der, man tok da inn salafister, wahhabister, brukte disse til å si, ja, men det står ikke i Koranen. Det står ikke i Koranen noe sted at du kan blåse på en knute så blir alt bra. Det står ikke der at du kan bruke en medaljong og så blir du fri for alle lidelser, eller grave opp et hoftebein fra en grav så blir du gift om 3 måneder. Men dette er jo praksiser man har blant veldig mange i den tradisjonelle tolkningen, utøvelsen av det som kalles for folkereligion, som ofte forbindes med sufi-islam. Så da trekker man inn harde, ortodoxe bevegelser. Det står her, det kun det som gjelder. Da kan ikke sufi-piren, sjeken, ishan, eller hva han velger å kalles i den delen av verden, han kan ikke si noe, han må resignere. Og dette, folkens, det jeg skumler med det, at dette her får også transnasjonale betydninger. Det ser vi også på sånn mikronivå, hvor unge mennesker i Norge forhandler religion med sine foreldre, som kanskje ikke har åpnet opp den Koranen eller hadithsamlingen som de har i bokhylla si, blir utfordret på at sønn og datter plutselig blir hafiz Koran, en som kan Koranen automatisk ut av hjertet, ikke automatisk, men av seg selv, kan lese det automatisk. Nå blir det mye automatisk. Som gir de makt. Det er en empowerment-strategi for å få økt grad av frihet til å gifte seg, økt grad av frihet til å ta egne valg, økt grad av frihet fra press, og gir samtidig også familien gis en høy grad av respekt da, for dette. Og religion skal ikke utelukkes som også en positiv drivkraft. Vi ser også dette, at kunnskap, reell kunnskap om religion, gjerne da med veiledere i form av imamer, andre, det er veldig bra. Vi merker det blant straffedømte, som sitter da for terrordommer, at de etter en stund begynner å ta oppgjør med sine egne uttalelser. Men da må de bli gitt rom for å kunne lese den religionen. Jeg tror jeg nevnte for deg før vi startet at det som er skummelt i Norge og andre land også, er at en nynazist kan lettere ta seg emblemet, han kan lettere fjerne svastikaen, tatueringen sin. Og man kan tenke at greit, nå er han avradikalisert, eller i hvert fall gått vekk fra det. Men ekstreme islamister, de aller fleste fortsetter å være muslimer. Og hva er vår tillit til de? Den er fortsatt like lav. Og mangel på tillit er jo en av disse tingene som gjør at folk blir radikale. Spesielt i diasporasamfunn. Spesielt i samfunn som opplever høy grad av polarisering. Nå står Morten klar til å slå her, så da er jeg ferdig. Nei, jeg skal ikke slå. Du kan runde av. Ja, jeg runder av. Ved å si at det moderate er i endring. Det moderate har blitt hardere. Det moderate er ikke nødvendigvis en og alene det man ukritisk skal satse på. Man trenger fortolkninger i forhold til hvor man er, hvor man lever. Det har vært initiativ også i Norge for dette, som dessverre kom da i denne fasen hvor et to be radikalt ekstremist eller islamistisk ekstremt miljø var i vekst, som gjorde at disse stemmene ble borte. Da har jeg rundt av. Takk. Takk, David. Jeg skal åpne opp for publikum et litt øyeblikk, men jeg har bare lyst til å knytte et par to kommentarer til det dere sa, for at det er altså det er også en annen interessant parallell her, som dere både David og Sveinung var inne på, og det er jo dette med jeg tror du brukte vel ordet enkel teologi, tror jeg, Sveinung. Og det var jo mye av det samme som du snakket om, at altså, kunnskapen er ofte veldig lav, og det er jo noe vi også finner altså, blant også folk som er involvert i disse, altså, i væpnet jihadistbevegelser. Vi vet en del om spesielt disse unge guttene. Det er altså Mali, Nord-Afrika. Det er, ja, altså det er en... Det er et hardcore lederskap her som er overbeviste og som kan noe teologi.
De kan ikke salafistisk teologi veldig godt, men de har så vidt hørt om noen av disse gamle skriftene i Tamavia, for eksempel. De kjenner til, har litt grann kunnskap om denne, altså denne boka, The Hidden Imperative, som kom på slutten av 50-tallet, begynnelsen av 60-tallet, som er liksom altså den som revitaliserer salafien. Altså, salafismen er jo egentlig, altså, den voldelige jihad-salafismen er jo et moderne fenomen. Altså, den har ikke egentlig noen særlig historisk forankring. De prøver å peke tilbake til altså en som satt og skrev i Damaskus på 1300-tallet, men han skrev om disse tingene her ut fra en veldig annerledes kontekst, hvor Damaskus var erobret av mongolske herskere. Så det er ikke noen paralleller, egentlig, noen parallellitet eller noen lang tradisjon i dette her, sånn som jeg forstår det. Noen av disse lederne kan litt av den der veldig, altså en veldig sånn enkel, vulgær forståelse av dette her. Som Iyad Agali, som Hamadou Koufa og noen av disse andre, de som jobber i Mali, vet hvem jeg snakker om. Det er noen ledere, altså væpna ledere der. Men disse unge krigerne som er med dem, ekstremt lite de kan av det. De fleste av dem kan jo ikke, de hverken snakker eller leser arabisk. De kan ikke dette her. De har ikke noe særlig forståelse. Altså, det er veldig enkel forståelse av dette her, og veldig ofte knyttet an til, altså som, jeg husker ikke helt hvem, om det var David Sveinung som sa det, altså, plutselig så er buksa litt kortere, ikke annet, altså disse ankelkorte buksene, de lar skjegget gro, den type ting, altså sånn, veldig sånn der enkle, men også veldig sånn der klare identitetsmarkører. Men det her betyr jo ikke at, dette har blitt en monolittisk identitet for disse menneskene. Altså, for veldig mange av de som er også som er involvert i væpna ting, så er dette, etter min oppfatning, mer av det jeg vil kalle en situasjonell posering, enn at det har blitt en monolittisk identitet, så at de er ekstremisten og kun ekstremisten. Altså, veldig mange av disse her er veldig mye mer enn at de er den væpna ekstremisten. Og det er det viktig å forstå. Og det er også, så der er det en veldig klar parallell, altså mellom altså det dere har holdt på med i Norge, og de gutta som vi har å gjøre med i vårt materiale. Altså, det er litt vanskeligere for oss å få kontakt med disse her. Det er veldig sånn annerledes fra meg, fra det jeg jobbet med tidligere. Altså, jeg har jobbet ganske mye lenge med ulike væpnede grupperinger i Afrika, og når jeg jobbet med borgerkrigen i Liberia, Sierra Leone og sånt, så hadde vi utstrakt kontakt med disse unge gutta som slåss for disse ulike fraksjonene. For det var mulig å reise rundt og faktisk treffe dem på tvers av krigszoner og sånt. Hvorfor det? Det var ikke helt ufarlig, men altså jeg var ikke et direkte mål. Altså i Mali så blir jeg et mål, ikke sant? Altså jeg kan ikke reise så mye ut som det jeg gjorde før, fordi at jeg setter både mitt eget liv i fare, men jeg setter også veldig mye fare i livet til mine lokale kollegaer. Så de vil rett og slett ikke ha meg ut. De vil gjerne at jeg er i Bamako, et sted hvor de mener at det er trygt, hvor vi kan jobbe sammen. Men altså reise ut til landsbyen i Mopti, så sier de nei. Altså, det tør ikke vi gjøre sammen med deg. Og det har jeg full forståelse for. Så det er en klar parallell her, så kanskje vi kan snakke om en god kollega, kamerat av meg, Henrik Wick ved Universitetet i København, som sammen med Mats Utsatt skrev en sak som het hvordan vi kalte den da? Basert på studier fra Eastlake i Nairobi, blant somalier, somaliske unge gutter der, hvor de sa Bin Laden in the morning, Tupac in the evening. Altså denne dualiteten i identiteten, men også som peker også på det, altså ditt gategutt konsept, Sveinung. Så det her tenker jeg er veldig interessant, og noe som man må ta med seg i dette her. Jeg vet ikke om du har lyst til å knytte en kommentar til det som vi hørte fra Sveinung og David Kari, før vi prøver å åpne opp. Så tenk på spørsmålene, kommentarer. Nei, altså, jeg deler jo dine vurderinger i at dette stemmer veldig godt overens med det vi har funnet og sånt. Og så tror jeg også at altså, og særlig dette med skille mellom på en måte fotsoldatene og lederne, sant? Fordi at de vi har snakket med, og jeg har også deltatt i disse studiene i Sahel, og de vi har snakket med er jo folk, unge gutter særlig da, som har rømt
fra disse landsbyene som blitt beleiret, ikke sant? Sånn at det stemmer i hvert fall veldig godt overens. Nei, jeg synes jo også det som du vel, Sveinung, pekte på, at at i forhold til veien videre, sant, så det noe med den der samfunnet da, sant, it takes a village og så videre, men det der med at man må bruke mye, man må erkjenne at dette en veldig, veldig liten gruppe det snakker om, som så ekstremt radikalisert, og at man heller da må bruke pengene på å styrke det som kan styrke motstandskraften i det lokale samfunnet. Jeg tror også veldig på denne nedenifra og opp tilnærmingen. Og så bør man sikkert i tillegg ha, sant, prøve å få moderate alternative fortellinger også ovenifra, fra aktører som innehar legitimitet blant den gruppen det gjelder. Så jeg tenker at vi må ha kanskje begge deler. Kommentarer fra salen? Vi kan fortsette å snakke lenge vi om dette her, men skal vi se Rolf der, og så... Nei, vet jeg dessverre ikke hvem så du må presse meg, men Rolf først. Vi tar et par her, for nå så jeg flere her. Ja, vær så god. Ja, da tar jeg de to til, Kari Helene, og så var det deg. Ja, i hvert fall for at vi prøver å strømme. Ja, det det. Jeg skal ikke begynne helt på nytt, men si at det jeg sitter og lurer på er jo hvordan vi skal omsette den forskningsbaserte kunnskapen som dere har til prosjekter. Vi jobber, ikke sant, med utdanning, med ungdomsgrupper, med å forhindre barneekteskap, med jobbskaping, alle disse tingene som vel da vil si å være... ikke radikaliseringsfremmede miljø. Så og noen ganger så bruker vi oss argument om for våre donorer at det vi gjør er med på å bekjempe radikalisering.
Men det er jeg ikke helt sikker på at alltid er helt korrekt heller. Så det er kanskje bare noe med den kontakten og hvordan vi skal bruke kunnskapen deres. Så ikke et spørsmål, men veldig lyst til å få dette satt ut i livet på en måte, da. Takk. Og så var det her. Vær så god. Ja. Birgit Philipsen fra... Den. Hallo? Ja, ja. Birgit Philipsen fra Adra Norge, og jeg har egentlig de samme refleksjonene som Kari, at vi jobber da med utdanning og jenters rettigheter og inkludering av barn på skolen. Er det nok? Er det ting vi skal legge til i våre programmer? Vi jobber veldig holistisk, prøver å inndra foreldrene i å støtte barnas utdanning. Og som jeg oppfatter det, så er det en av de gode preventive tiltakene, nettopp å engasjere dialogen mellom barn og foreldre og skole. Men er det noen ting vi bør gjøre som organisasjoner ytterligere for å forhindre radikalisering? Og hva gjør vi da med, ofte oppdager vi at lokalsamfunnet egentlig er veldig moderat og har en frykt for radikaliseringen og et godt samarbeid lokalt, men så er det da angrep utefra som truer og som hindrer og som ødelegger det arbeidet som blir gjort. Rett og slett frykt for det. Takk. Da tror jeg vi tar en runde på dette her. Vil du starte, Kari? Jeg gjerne starte. En av dere andre som kanskje fikk mer direkte spørsmål. Jeg kan si litt om to av disse tingene. I hvert fall altså, om handlingsplaner i Norge tror jeg ikke jeg skal bry meg ut på, men... Jeg vil i hvert fall ikke være en motstander at man skal ha handlingsplaner, men vi kan vel alle være enige om både at i Norge og de fleste andre steder i verden så er det laget veldig mange handlingsplaner, og så er det noen av de som fungerer ganske bra, så er det noen av dem som fungerer sånn rimelig greit, og så er det en del som overhovedet ikke fungerer, og så er det noen som faktisk bidrar til å gjøre ting vondt verre. Men jeg tror ikke vi skal slutte å lage handlingsplaner, det vil i hvert fall ikke jeg anbefale, men jeg tror man må... finne måter å lage enda bedre handlingsplaner på, og så er det noen ting man kan ha handlingsplaner på, altså hvor som stater, når det gjelder dette temaet, kan ha handlingsplaner på, og så er det noen ting som jeg tror er ganske vanskelig å ha handlingsplaner, altså norske staten kan lage konkrete handlingsplaner på noen av de veldig viktige tematikkene som Sveinung og David snakket om, det tror jeg er å ha alt for høy tro på hva den norske staten kan få til, rett og slett. Men det betyr ikke at den norske staten kan bli bedre til å legge til rette for at den type faktorer som de peker på kan fungere bedre og få et enda større rom enn nå, men at den norske staten kan ha en konkret handlingsplan på det, det filer jeg kanskje på. Når det gjelder altså dette spørsmålet ditt, Rolf, om kjønn, så ser vi jo i hvert fall, altså i det Prebekk-universet, så ser vi noen veldig sånn klare sånn der, altså, kjønna effekter. Altså de er jo veldig klare her, spesielt når det gjelder disse, altså de jihadistiske ekstreme bevegelsene. Så er jo det, altså der er det, altså inndelingen sånn veldig sånn, altså den er jo ekstremt tradisjonelt kjønna, ikke sant? At det er mennene som, altså de unge mennene slåss, og hvis det er en rolle for kvinner og spesielt unge kvinner i dette i det hele tatt, så er det enten som altså som en, hva skal man si, jeg skulle for å si basseng, det er det jo ikke, men altså som et sted hvor de unge mennene kan hente sine koner, altså at de kan få gifte seg. Og det er et viktig rekrutteringsverktøy her, fordi at i mange tilfeller så er jo, dette er jo også et sosialt konservative samfunn, altså om de er sufier eller wahhabi eller hva det er, så er det sosialt konservative mange av disse her, og du blir jo ikke en voksen mann hvis du kan få gifta deg ordentlig. Det betyr at du, og da må du ha penger, og det er det veldig mange av disse unge gutta, at de har ikke penger lenger, eller og de har i hvert fall ikke kveg lenger, som de kan bruke for å skaffe seg en kone på den gamle tradisjonelle måten. Altså det er blitt for dyrt, rett og slett. Det har vært en inflasjon i brudepriser i mange av disse områdene. Og
da blir du jo ikke voksen, ikke sant? De blir værende i et limbo, og det limbo, ikke sant? Her hos oss så kan du være tenåring til du nå vi snart tenåringer til vi 45, og så vi voksne til vi tidlig går av med pensjon, og så har vi en ny periode som tenåringer igjen, til vi havner på, som voksne igjen på pleiehjem. Det funker veldig dårlig i de fleste andre steder som ikke har en velferdsstat, alla den norske. Så det å få bli et sånn limbo som ungdom, spesielt lenge, det ekstremt lite attraktivt. Og det ligger en attraksjon i det at blir du med her, så har du en større sjanse for å få gifte deg til en mye rimeligere brudepris enn det du ville fått hvis du hadde forblitt i din landsby. Så det en... Der spiller kvinner en rolle. Og det enten kvinner som... Det noe rent tvangsgiftemål, og så men det også veldig mye rent arrangert giftemål, og så det faktisk, vi kjenner historier fra alle de andre steder, også kvinner som, og unge kvinner som aktivt oppsøker sånne bevegelser for å gifte seg med den type gutter. Og så spiller og så brukes også kvinner som et mer direkte instrument i den asymmetriske krigføringen, og det altså i ulike støttefunksjoner, alt fra altså, lage mat til gutta som slåss, frakte ting for de som slåss, det matvarer, men også innimellom våpen og andre ting, og som spioner i landsbyer. Så der det veldig klare de kjønne effektene, og det klart at hvis du vrir dette over til altså mer høyere ekstreme etnonasjonale miljøer på Balkan, så finner du igjen altså en betydelig grad av parallellitet, fordi at de også har et veldig sånn tradisjonelt kjønnsrollemønster veldig ofte. Også fordi de linka, i hvert fall til betydelig grad, også enten til serbisk ortodoks kirke eller til veldig katolsk konservativ kirke i den katolske delen av Bosnia-Herzegovina. Da snakker vi om Herzegovina spesielt. Så der finner du i hvert fall det. Når det gjelder dette med å omsette fra forskning, så altså det det vi forskere jo ikke, dette ikke vi gode på. Altså det sånn der alltid for det problemet der, hvis du har en mer konkret oppdragsgiver, altså UD eller noe. Hva policy-implikasjonen av dette her? Hva skal vi gjøre annerledes? Men det jeg tror vi kan gjøre annerledes, det vi trenger flere fora for utveksling. Nå jo dette, vi har jo hatt dette Sahel-forumet, som jeg tror fungerer ganske bra i så måte. Og som det nyttig for meg som forsker å delta i det, og jeg tror det har vært nyttig for de organisasjonene som har vært med det. Altså jeg tror vi trenger de samtaleplassene, for at dette er vanskelig, hvordan vi skal bli, hvordan vår forskning kan hjelpe dere konkret med prosjektutvikling. Altså det er en vrien utfordring dere kommer her. Men jeg tenker vel kanskje to ting. Det ene i hvert fall i de områdene som jeg kjenner best av dette svære prevekstlandskapet, så det at dere har noen verdier som dere ønsker å stå for. Og dere skal ikke gjemme de bort. Men dere skal også være ærlige og klare på dem, men samtidig så skal dere prøve å gjøre det på en sånn måte at dere trekker til, og at ikke det blir et sånn, altså dere må ikke bli sett på som, dere må ikke bli, det ikke dere som skal være moderniseringsagentene, om det gjelder kjønnsrollemønstre eller hva det dere kan hjelpe de som lokalt sett kan være endringsagentene, men det øyeblikket dere blir moderniseringsagentene, da tror jeg det en større sjanse for at dere mislykkes enn at dere lykkes. Så det der med det, når det i hvert fall gjelder disse tingene, altså det der å klare å designe det der lette fotavtrykket, tror jeg veldig viktig. Og skole, helt klart ekstremt viktig, men skole må være kalibrert mot noe som også foreldre og andre ser på som nyttig. Det må være en viss kvalitet på lærerne. Altså det ofte, i mange lokalsamfunn som jeg var borte i, så det en veldig god grunn til at folk ikke gidder å sende ungene sine på skole. Og derfor at de ikke lærer noe der, for at læreren kan knapt regne og skrive selv. Og da det jo helt bortkastet. Da det mye bedre for foreldrene, også for barna, at de settes inn i produksjonen, så de lærer
hands on hvordan de skal drive jordbruk, for det er det de må leve av uansett. Og så er det det med å kalibrere også, mener jeg, fra grunnskolegangen, mye mer mot hva er det disse ungene og ungdommene, når de er ferdige med denne skolen, for de færreste av disse her kommer til å være til skole opp til høyskolenivå. Det er kanskje 4-5 år, kanskje noe mer, de blir i skolen. Hva er det de har mest nytte av å lære? Ja, det er klart de må lære å lese og skrive, men det er også andre ting. Det må være så praktisk orientert som mulig mot det arbeidsmarkedet som faktisk er der, og ikke det arbeidsmarkedet vi skulle ønske var der. David? Ja, det var jo veldig gode spørsmål, da. Så tror jeg det kommer til her også. Jeg vet ikke hvordan du vil gjøre det, Morten. Jeg ser deg. Vi tar disse nå, så ser vi, og så skal vi prøve å rekke det. Jeg skal ikke besvare i den oppløsningen du hadde på alle, men jeg har lyst til noen kommentarer om alle. Og det første er kanskje det vanskeligste, som jeg har minst kompetanse på, fordi jeg er ikke jusutdannet. Men man skal vokte seg vel for å kriminalisere det kognitive, radikalisering. Det finnes land som gjør det. Norge er kanskje et av de landene i Europa som har gått lengst i å kriminalisere fremmedkrigeraktivitet. Det blir spennende å se når vi får hjem en skare fra Azov-brigaden. Kanskje Sveinung har noen interessante perspektiver på det, men mitt perspektiv er vi må være forsiktige i forhold til, det er jo både i forhold til begrepet radikalisering, det å være radikal i seg selv, det tenker jeg det er en naturlig livskraft som er bra for de fleste. Er man uønsket radikal, som du sier, så er det en helt annen greie. Så det var fint du brukte det. Jeg vil også neste punkt jeg har lyst til å si noe om, dette med hvordan bruker man forskningen inn i praksis. Jeg har vært så heldig i hele min yrkeskarriere, som snart går over 3 tiår, og som jeg også har husket på når du kom inn, min gamle sjef fra Politihøgskolen, at jeg har også fått lov å, både på Politihøgskolen og Kriminalomsorgens høgskole og utdanningssenter, at vi tar den forskningen som vi enten har hentet inn og jobbet med selv, og får lov å sette i verk i forhold til policyer, tiltak i forhold til disengagement, deradikaliseringstiltak, men også da forebygging og etterforskning av hatkrim, som Politihøgskolen har et stort studie på. Det har jeg stor tro på det. I tillegg så har jeg også erfaring med dette prosjektet som jeg nevnte helt innledningsvis, HOPE, hvor vi er ute på bakken på Balkan og jobber sammen med civil society organizations, vi jobber sammen med politi, vi jobber sammen med imamer, vi jobber sammen med prester. Vi bringer disse sammen, og de har ikke snakket så godt sammen tidligere. Vi er i ferd med å etablere noe som vi kaller for en mentorordning, basert på det RVTS Vest ved Elisabeth Harnes, den fremste i landet, på mentorordninger, har etablert der, som vi planlegger, og da la de få lov til å ta eierskap av det senere. Jeg er veldig optimist. Man kan gjøre ting. Man må finne ting som er gjennomførbare, og vi trenger handlingsplaner. Men handlingsplanene må også være linket opp med noen budsjetter. Det hjelper ikke om at man har tiltak 3 av 5 og 11 eller noe sånt, 23, og så er det ikke penger til det. Det går ikke an det. Da skjer det ingenting. Tenk litt, hvordan er det pengene distribueres? Er det fornuftig å sette opp en pantomimeforestilling for å forebygge radikalisering? Eller skal vi kanskje gi noen andre de pengene som kan bidra til at politiet, kriminalomsorgen, kan bedre fange opp tegn, trekk og symboler? Det var bare min personlige vurdering rundt det. Det var jo alt for mange spørsmål, og jeg klarer jo ikke å lese hva jeg selv har skrevet, men kjønnsperspektivet, absolutt, nå gikk vel kanskje den personen, men kjønnsperspektivet er det absolutt i av deradikalisering. Eksempelet Norge, fordi omfanget var stort nok, mennene, de satt sånn, og var stille og forbanna i begynnelsen, de løsna etter hvert. Kvinne dro av seg nikaben relativt fort og begynte å tenke familie, barn, hvordan kan jeg få en utdanning, hvordan kan jeg få et arbeid? Jeg tror det er det vi også ser gjennom de historiene vi ser i åpne kilder, at man er samarbeidsvillig. Så ja, det ligger noen kjønnsforskjeller der, absolutt. Men så er det også disse aspektene som Morten sier. Det er ikke sikkert at alle har lik agens i de forskjellige regionene hvor de kommer fra.
Ja. Da tror jeg ikke jeg skal si så mye mer. Sveinung? Ja. Masse gode spørsmål. Jeg skal prøve å si noe om det jeg kan noe om. For å begynne med straff, så tror jeg, jeg vet ikke, det er vel ingen som er mot straff på en måte for harmfulle handlinger eller skadelige handlinger, men det er i hvert fall noen dilemmaer som vi bør ha med oss når vi flytter terrorlovgivningen i den retningen. Da. Og det ene er for eksempel når du gir straff for terrorplanlegging, så gjør det også vanskeligere for eksempel familie og venner å anmelde det. Og da kan du få ganske lange fengselsstraffer for å liksom si at ok, nå sitter min sønn der inne, og jeg tror han holder på å google etter bomber. Liksom. Det er klart at det sitter lenger inne hvis du tror at han kan ende opp og få et par år i fengsel for det, da, enn hvis, det, hvis straffeutmålingen er mindre på det. Da. I tillegg så har jeg en del av det, og det har vi sett veldig tydelig i våre data, at noen vegrer seg for å ha kontakt inn mot radikale miljøer, da, radikale personer, fordi at de ikke vil assosieres. Og det henger jo stigma, på en måte har de jo allerede med å være ung muslim nesten i Norge. Men hvis du i tillegg på en måte har noe sosiale mediekontakt eller noe personlig kontakt, så kommer du veldig fort inn i de nettverkene der som PST holder øye med. Da. Og da sier i hvert fall mange til oss at det liksom en sånn der red flag, da. At hvis, da holder de avstand, og da mister vi jo den der hverdagsmotstanden som er den mest effektive, da. I hvert fall i vårt syn og i vår forskning, den der, at du har kontakt med noen vanlige folk som gir deg noen alternative fortellinger. Da. Så hvis det er veldig mye politi og veldig mye på en måte potensiell straff, så kanskje vi mister noen av de andre bedre mekanismene, uten at det er noe sånn enkelt svar på det. Da. Ja. Og så i forhold til straff, så er jo også, hvis vi snakker om liksom terrorangrep, så er det et felt hvor straffenivået har litt å si for kriminaliteten. Da. Altså, det er jo sånn som kriminologer har forsket på. Liksom. Hva er det som er sånn straffesensitivt, og hva er det som ikke er det? Og terror er jo ikke spesielt sensitivt for det. Da. Ja, det er sånn simpel tyveri, narkotikakriminalitet. Alt det der har liksom en helt annen sånn, ok, du øker straffene, så kan du av og til se en viss effekt. Da. Men på terror tror jeg det er ingen som vil si at det liksom, jeg tror ikke du måtte avskrekke folk for å gjøre det. Ja, handlingsplanen, det var jo satt på spissen selvfølgelig. Egentlig bare for å få fram, ikke at liksom, det er noe vei med handlingsplanene. For det er klart at myndighetene må liksom jobbe på den måten de kan jobbe på. Og den måten, det de kan styre, sant, det er jo disse her offentlige etatene, og hvordan skolen jobber, hvordan kommunene jobber, hvordan alt mulig i det systemet der jobber, da. Men det kan skje en litt sånn her misforståelse med at ok, det er dette vi jobber med, det er her vi setter inn pengene, det er her vi har laget handlingsplanen, fra hvor det faktisk empirisk sett hvem som stopper mest radikalisering i Norge. Da. Og det er da jeg tenker på en måte at vi må begynne med en red sånn studie av ok, hvem er det som stopper hva på en måte. Da. Og så må vi i hvert fall ta med det perspektivet inn i den handlingsplanen. Da. Sånn at det blir på en måte ikke moderate skal ta ansvar for, men det blir moderate tar ansvar for, de har allerede liksom stoppet masse syriafarere. De har stoppet masse radikaliseringsprosesser. Hvis vi begynner derfra, da, så tror jeg man kan få et litt annet perspektiv på myndighetene, hvor myndighetene da ikke blir ekspertene som skal fortelle folk hvordan de skal jobbe her og der, men myndighetene på en eller annen måte må prøve å støtte og liksom bygge opp under de prosessene som vokser fram naturlig. Og i hvert fall ikke gjøre de verre, da, som du må se i en del tilfeller, at når du på en måte politiet braser inn, så trekker alle konstruktive krefter rundt seg unna. Da. De må i hvert fall være bevisst på at det er en del av risikoen med det. Da. Men for all del, handlingsplanen er bra i seg selv, og det viser jo liksom at vi er opptatt av det, at vi har et fokus på det og sånn. I forhold til det spørsmålet om copycat og skoleskyttere, så hva kan man gjøre med hypen? Jeg tror man kan jobbe inn mot medieorganisasjoner og prøve å forklare de dynamikkene. Og da er det spesielt sånn personfokus. Vi har sett at det er mange som blir trigget her. Da. For de føler seg usynliggjort. De føler seg liksom, de har lyst til å få sin 50 minutes of fame på en eller annen måte. Da. Så desto mer personfokus vi har i den mediedekningen. Vi ser det fra Columbine, hvordan det ble kopiert om igjen og om igjen. Jeg har også argumentert at Breivik har ganske tungt element av denne her selvsentrerte skoleskytter logikken da. Så med en gang vi dekker den type hendelser med mindre fokus, selvfølgelig må vi dekke det, sant? Vi kan ikke liksom late seg det ikke skjedde. Men hvis det blir mindre sånne her popstjerne aktige bilder av
gjerningspersoner, og mindre sånn her fortellinger rundt de, og mindre fokus på de, mindre sånn personhype, så vil det hjelpe da. Om vi får media med på det, det vet jeg ikke da. Men det i hvert fall det jeg tror på, at det kan fungere da. Og så hørte jeg en sånn ekspert på skoleskytter som sa at jo, vi har alle disse risikofaktorene, det litt det vi har snakket om i dag, sant? Men de så breie da. Og så var det liksom, så sa han, men det en ting som bra på å identifisere skoleskytter, og den fremdeles breie da, men det de som regel sagt at de skal gjøre det før de gjør det da. Et eller annet sted, til noen, på et eller annet sosial media, til en eller annen kompis eller et eller annet, en eller annen venn, så har de sagt, nå skal jeg gå ut og hevne meg på denne skolen der. Da. Og det tror jeg også vi ser en del sånn soloterrorisme. Da. At de store brede kategoriene, utenforskap, fattigdom, nettverk til og med kan bli for stort, så har vi den der, de har på en måte gitt beskjed et eller annet sted, og der kommer vi tilbake til den tilliten, sant? For hvis de da så får høre det, redd for, ikke har tillit til politiet, ikke stoler på systemet, tror at disse her mot islam eller mot muslimer, så mister vi den der direkte linjen inn, som kanskje det mest effektive av alle sånne her forebyggingsindikatorer, eller forebygging, måter å forebygge på. Og så bare superkort til det siste spørsmålet som henger litt sammen her, altså hva kan vi gjøre med det? Og da jeg enig at det kanskje ikke det vi eksperter på mest da, og det supervanskelig liksom, og vi jobber med det. Det samme med annen type kriminalitet, det samme med rusbruk, det samme med masse. Så jeg tror egentlig at det finnes veldig mye kompetanse på akkurat det ute i praksisfeltet da. Så, og vi skal liksom lytte til de og på en måte ta tak i det og fortsette det. Og for å forebygge radikalisering, i hvert fall i Norge, så er det veldig mye av det generelle kriminalpreventive arbeidet som også gjelder for radikaliseringene. Så jeg tror at hvis vi jobber mye og tungt med det, så kan vi forebygge generell kriminalitet, vi kan forebygge radikalisering, vi kan forebygge rusmiddelbruk. Og veldig mye så handler det om tidlig intervensjon i miljøer, familier, nettverk som har problemer. Og så med hjelp, ikke som brandslukking, ikke på slutten når det liksom smeller, men liksom tidlig i prosessen, så kan vi få gjort mye. Da. Og det er generelt preventivt arbeid, egentlig, da. Mm. Kari? Ja, nei, det er blitt sagt mye klokt, og jeg kanskje bare legger til at sant, i forhold til den forskningen vi har gjort mest der ute, da, så er det jo opplagt kjønnsdimensjoner som er viktige, både i forhold til det forebyggende arbeidet i disse lokale landsbyene. Kvinnes rolle er sterk i mange av disse, eller i alle disse landsbyene, da. Så det der med den forebyggende, det der med å bygge samhold og sånt, er opplagt viktig, og så vet vi jo også fra annen forskning at når det gjelder hatretorikken i de mest radikaliserte, ekstremistiske miljøene, så er det en veldig samsvarende mot kvinner, en sånn antikvinnesyn, både på den ytterste høyre og den ytterste venstre. Så det er mange dimensjoner i forhold til kjønn her som er viktige. Men så vil jeg kanskje bare forsterke et poeng som du også nevnte, Morten, men det der med når man da, som Norge, eksterne aktører kommer inn, som vi har vært innom flere ganger, men det der med at man må trø varsomt da, og i forhold til å støtte disse endringsagentene på en veldig subtil måte, sånn at man ikke underminerer deres legitimitet. Det tenker jeg er ekstremt viktig, også dette med vi opplevde blant annet nå når vi var på en tur i Bosnia i juni, så kom jeg til, i et intervju, bare for å nevne det kort, kom jeg til å nevne ordet forsoning. Stilte et spørsmål. Hvordan, til en politiker, hvordan kan man jobbe aktivt? Hvordan kan eksterne aktører og dere selv, politikere, jobbe aktivt her for å bringe folk sammen? Og jeg brukte ordet forsoning. Og det fremstod som en rød klut, som jeg ikke skulle ha brukt, skjønte. Fordi det ble sagt at det er 20-30 år siden krigen. Vi har opplevd at det kommer eksterne aktører inn her. De plasserer da, de tar, får en om det da er en bosnia-serber og en bosniak, eller en kroat og en serber og så videre, plasserer oss i samme rom. Vi får beskjed om å snakke om krigen, og vi skal på en måte komme overens og forsones. For det første så sa jeg at det oppleves som en ekstrem sånn umyndiggjøring. Det er klart at vi snakker sammen. Vi lever vår liv. Vi gjorde det ganske raskt etter krigen. Vi må snakke og samarbeide. Sånn at den der
Ja, så hun reagerte veldig aggressivt mot det, og det kan man forstå. Særlig disse stedene der det har vært et ekstremt stort internasjonalt engasjement. Så egentlig bare for å forsterke det der betydningen, som noen av disse spørsmålene handler om, sant? Hva skal man gjøre om det er plan eller hva, men det der må styrke de lokale aktørene, de lokale endringsagentene, men gjøre det subtilt. Det tror jeg er viktig. Da skal du få mikrofonen. Får du det blir det siste spørsmålet. Ting jeg har holdt på med selv i 30 år, fra jeg begynte som flyktningkonsulent i Arendal, og til jeg sluttet med kartlegging av forskning og utvikling i UDIs mottaksavdeling, altså asylmottak. Mm. Så jeg vil si at dette er veldig, veldig bra. Men vi må huske dialog, respekt, og at det ikke bare er, andre som er sånn, men jeg møtte en sektkvinne, kristen sektkvinne, og hun begynte å si et eller annet om Bibelen og muslimer, og så sa jeg, store deler av Bibelen er også, nei, av Koranen er også Bibelen. Og hun gikk jo helt i taket, bare så jeg vet at vi har noen andre utfordringer. Så har jeg lyst til å si at på 70-tallet, når Stovner var nytt, og folk kom flyttende fra bygdene i Norge, jeg skal være veldig kort, så ble det gjort en skoleundersøkelse når de kom inn i blokkene på Stovner, at det viste seg at 20% som gikk ut av ungdomsskolen kunne ikke lese. De var ikke overhovedet innvandrere. Det er ganske viktig. Ja, når det gjelder handlingsplaner, så er det jo bare så enkelt som at man må alltid ha en hensikt, man må ha en gruppe, man slår sammen og sitter og jobber med hvordan skal vi lage en handlingsplan. Hvorfor? Og hvem skal delta? I så fall hvorfor? Skal man involvere alle, så må man ha det godt fundamentert i aktører i forhold til handlingsplanen. Takk skal dere ha. Takk skal du ha, og da er det like før vi blir kastet ut av dette rommet, så da skal jeg få lov til å takke mine medpanelister, og spesielt David og Sveinung, som tok turen, jeg var så spåkig å ta turen ned hit for å være med oss her i formiddag. Jeg setter stor pris på at dere gjorde det. Jeg synes dette ble veldig spennende. Jeg synes vi har hatt en god samtale. Jeg vil takke publikum som holdt ut i et varmt lokale i 1,5 time, og som også stilte gode spørsmål. Og så vil jeg bare si at dette er jo pågående forskning. Vi fortsetter med dette her. På NUPI så ruller dette prosjektet nesten et år til, sammen med våre partnere. De av dere som er opptatt av noen av de områdene som vi jobber i, så kan jeg bare forsikre om at vi gjør alt vi kan for å fortsette vårt forskningsengasjement der. Vi er jo avhengig av å vinne prosjektpenger og den type ting, men det satser vi av. Vi har klart det frem til nå, og regner med at vi skal klare å fortsette med det. Og jeg vet jo at David og Sveinung de fortsetter også med sin forskning. Jeg gleder meg til å se noen resultater fra det nye prosjektet ditt i Mexico og andre latinamerikanske land. Altså, Benedikte sitter i styringsgruppa der, snakket jo på et annet seminar vi var sammen i dag tidlig om El Salvador på størrelse med Sør-Trøndelag fylke, du sa. 49 000 mennesker i fengsel. Så det var jo nok av folk å ta der og intervjue. 49 000 de siste 3 månedene. Det er jo helt sprøtt, ikke sant? Det er så mye ting som skjer nå rundt i verden, og det er klart at også det vi snakker om her, det blir på en eller annen måte påvirket av den nye kaldvarme krigen som vi blir dratt inn i, og det blir interessant, men også nesten litt for spennende å se hvilke utslag dette får rundt omkring. Vi ser allerede i disse voldsomme opptøyene i Stille Akra og så videre, hva dette her kan føre til. Vi lever i en verden som dessverre har blitt farligere, men vi må fortsette å følge med på den og forske og bidra alle så godt vi kan. Så takk for at dere kom, og nå ser jeg at noen bak er veldig vil ha oss ut av rommet. Det skjønner jeg.